Ja, velkommen til denne demovideoen hvor jeg skal vise hvordan du kan på min side på geno.no få opp innhold i beholder til en inseminør. Og det første du må gjøre er jo å logge deg inn. Og det gjør du via denne login-knappen her oppe i hjørnet. Logg inn som produsent. Og da er det den vanlige påloggingen via produsentregisteret. Nå har jeg allerede logget meg inn som Hanna Ståle igjen for opp min side. Med forskjellige menyvalg her og litt av hvert av innhold. Men det jeg ønsker å vise her er jo innhold i beholder, så da klikker jeg med inn på den. Siden som kommer opp nå er en søkfunksjon hvor du søker på navnet til den inseminøren som du ønsker å se i beholderen til. Og da er det jo bare å søke på du kan søke på fornavn eller etternavn, så får du opp treff her da, og så er det å velge den personen, det navnet som du var ute etter. Og hvis du ikke skulle få treff, så kan det skyldes at den inseminøren du søkte på ikke står som beholder ansvarlig på en beholder. På siden her så kommer det opp hurtigvalg med de fire opp til de fire siste brukte da, hvis du har vært inne og søkt opp noen fra før. Og jeg har vært inne på Morten Elias Brattengen fra før, han er inseminør i denne besetningen. Så da går jeg inn og kikker på hans beholder. Så da får jeg opp en stor tabell med alle oksene da, som skal ha, eller varebeholdningen i denne beholderen her. Og det som vises er jo oksen med stamboknummer og navn, rase og om den har doser med vanlig sæd, eventuelt om det er noen doser med kjønnsseparert sæd og kjønnsseparert hanceller eller spermvital. Og så kan du gjøre noen valg her utifra hva du ønsker å se på. Du kan velge egen sortering med for eksempel å sortere tabellen på kjønnsseparerte hundceller, da er det jo de oksene med, som har doser med kjønnsseparert sæd i denne beholderen som legger seg øverst. Og det er også mulig å gå inn på visfiltret og gjøre noen valg her. Her kan du også filtrere da på sædtype. Hvis jeg da for eksempel velger spermvital, så vil det da være bare de oksene som har doser med spermvital i denne beholderen som kommer opp. Så kan du enkelt og bare nullstille filteret. Og for eksempel filtrere på noe annet. Kanskje du har lyst til å se på okser av en spesiell rase, for eksempel vikingrød her. Så er det disse oksene som har disse type sædtyper i tilgjengelig denne beholderen. Andre muligheter er jo å bare få en liste med kollaokser, eller en liste med bare kampanjeokser. Så her er det noen muligheter for å gjøre tabell kortere utifra det du ønsker å få informasjon om. Så kan du skjule filtrene igjen her. Og hvis det er jo enkelte inseminører som står som beholderansvarlig for mer enn én beholder, og da er det mulig å velge den andre beholderen her. Men han, Brattengen, han har da står ansvarlig som én til én beholder. Og hvis du vil søke på en annen inseminør, så er det å klikke på krysset med endre her, og søke opp en annen, og velge den. Men nå går jeg tilbake til Brattengen. Og så er det jo sånn at hvis du har spesielt bestilte doser, privateide doser som du har ikke brukt enda, så kan du gå inn og få oversikt over de. Og da er det å gå inn på den faen privateide doser. Og det er uavhengig av hva inseminør du har søkt opp tidligere. Denne oversikten her vises da kun egne doser.
og det kan være i ulike beholdere også. Men i dette tilfellet her, så disse dosene her da er i alle sammen i beholderen til Bratengen. Og her viser jo så sett det samme da, med stambokknummer og navn, rase og sædtyper. Og så er det en tabell for lagres til. Og det betyr at når de dosene er ute i beholderen til en inseminør, så er insemineren pliktig til å oppbevare disse private eide dosene i 18 måneder fra de ble utlevert. Så klart, hvis du har egen beholder, så vil det være ditt navn som står som beholderansvarlig her. Og da kan du jo se vekk fra den datoen lagres til, for det er jo opp til en selv hvor lenge en vil ha dosene liggende, hvis ikke de blir brukt. Og her kan du også sortere listen på det man måtte ønske da. Så sånn ser det ut. Og her er det bare å gå inn og få oversikt.